Høgskolen i Østfold har etter oppdrag fra Utdanningsdirektoratet utviklet en MOOC i profesjonsfaglig digital kompetanse som starter høsten 2019. Dette er et såkalt MOOC-studium eller nettbasert studium som er 100% nettbasert og asynkront. Med asynkront mener vi at det ingenting som skjer nødvendigvis live i nåtid. Det sånn at du bør ikke tilpasse deg til oss, vi tilpasser deg til deg. Men det vil selvfølgelig være store muligheter for å få synkron veiledning når du trenger det. Dette studiet bygd opp av to moduler. Den første generelle modulen som for alle lærere i videregående skole som ønsker å ta dette opplegget, det en generell del. Og den inneholder disse modulene, som til sammen et studium på 15 studiepoeng som går i høstsemesteret. Dette studiumet vurderes til bestått, ikke bestått. Så etter jul, altså i vårsemesteret, da har vi dette studiet her som du må velge enten engelsksporet eller norsksporet. Det de to fagene vi tilbyr i studieåret som kommer. Vi håper kanskje at neste år igjen så vil vi også kunne tilby matematikk og naturfag. Men foreløpig det disse modulene som gjelder, og denne 15 studiepoengs enheten vurderes til gradert karakter. Dette tilbudet innenfor UDIRs program Kompetanse for kvalitet. Ønsker du å bli student hos oss, så går du inn på denne adressen og søker før 1. mars. Og husk på, Kompetanse for kvalitet, de har støtteordninger. Enten så kan du søke om en vikarordning, eller så kan du søke om en stipendordning for å hjelpe deg i dette studiet. I vikarordning, da blir det frikjøpt en del vikartimer per uke, slik at du skal kunne studere. Og på stipendordningen så får du et pengebeløp som en engangsstønad for å ta studiet. Hvis du vil lese mer om studiet, kan du gjøre det på denne adressen. Har du spørsmål til oss om dette studiet, om du vurderer å søke, så kan du sende en e-post til videre@hioff.no, og så skal vi svare etter beste evne. Lykke til, og jeg håper at du vil bli student hos oss.